Den store, moderne heisekrana derimot lå som en skraphaug på stranda. De store kullagrene ble antent i 1941 og lå og øslet sine kalorier mens lastanlegget rustet ned. En rekognoseringspatrulje dro over fjorden til festningen og Kap Linné, en forblåst og værhard kyst. Patruljen fant her spor etter folk, noen gravsteder og en båt som i november 1942 hadde brakt hit 14 havarister fra et engelsk skib som forliste sør for Svalbard. I denne hytta bodde de, men de slapp opp på proviant og var for svake til å sette seg i forbindelse med nordmennene tvers over fjorden. Sommeren 1942 ble nye depoer lagt ut i alle fangsthyttene på Kap Linné. Og hyttene ble satt i brukbar stand. En fredelig midnatt i offisersmessa med sola inn gjennom vinduene. En ny ekspedisjon til Grumantbyen, en annen gruveby ved Isfjorden. Den ligger i merkelige omgivelser. Fjellene omkring er over 1000 meter høye. Is og vann har modellert fjellsidene som nå fortoner seg som border eller draperier like fra toppene og helt ned i sjøen. Bak Grumantbyen ligger Nordenskjølfjellet med sitt høyeste punkt på 1050 meter over havet. Herfra er en praktfull utsikt over landet omkring Isfjorden. På andre siden fjorden ligger kraftige fjellpartier med breer imellom. Nordfjorden, den største armen til Isfjorden, åpner seg innover. Adventfjorden. Her ligger Longyearbyen og Hjorthavn. Sørover mot Van Mienfjorden ligger Sveagruvene, de første som kom i gang igjen efter krigen. Longyearbyen. Fjellene bak byen er kullførende, og gruvegangene er slått inn fra fjellsida. Forekomsten er tertiærkull, men i motsetning til vanlig tertiærkull er det førsteklasse steinkull som finnes på Svalbard. Fra gruvene går det taubane utover til Hotellneset, hvor kullene blir utskipet. Sverdrupbyen, et par kilometer innenfor Longyearbyen, vil kanskje i framtida overta dennes betydning. Sverdrupdalen forbinder de to byene.
Selv her på 78 grader nord kan en solskinnsdag bli så varm at legen på Svalbard sykehus ble fristet til å ta seg et solbad. En sykekorporal som satt på sykehustrappa og nøt sola, fikk en liten munter oppvisning av noen små polarrever. Disse småtassene som lekte så tillitsfullt hadde nok aldri vært utsatt for jegere eller fangstredskaper. Bikkjene spiller en stor rolle i disse egne, og en bikkjefarm hører med til enhver forlegning her oppe. På denne sletta i Longyeardalen hadde tyskerne sin flyplass i den tida de var på øyene. Da de i hui og hast måtte forlate Svalbard, var det ett fly som ikke kom på vingene, og etter den medfart det fikk av de allierte styrker, ville det aldri mer gjøre noen skade. Selv om sommeren faller skyggen av en natt over Longyearbyen og Hotellneset, fjellene bak byen stenger midnattssola ute noen timer. I Hjorten, tvers over fjorden, kan sola derimot skinne hele døgnet i sommertida. Hele bebyggelsen minner om en norsk setegrend. Et tysk fly kom på speiding innover Longyearbyen. Det fikk en salve fra det norske luftvernskytset og få trakk bak fjellene. En natt gikk turen over Isfjorden til Villefjorden. Sjøen hev kraftig, men det gjorde det lettere å komme over usett av tyske fly og ubåter som stadig holdt utkikk. Oppdraget for turen var å legge ut depoer. Proviant og utstyr ros i land, og depoet legges i den russiske gruveby ved Pyramiden. Om sommeren skinner sola hele døgnet på fjordens østside og spiller på Nordensjøbreen. Brekanten er 50 meter høy. Av og til brekker den, og da kan brekalvingene høres som drønn langt utover fjorden. Kongressfjellet har en merkelig formasjon. Det består av kalkstein og gips, og er utmodellert av rinnende vann, slik at det likner en kjempemessig gotisk katedral. Det siste depoet ble utlagt ved et gammelt gipsbrudd i Skansebukta. Her eter bølgene seg stadig innover i den løse strandlinja og forandrer litt efter litt landets konturer. Kongressfjellet, den siste avsked med Villefjorden. Båten holdt seg i skyggen av fjellene, og uten å bli oppdaget kom patruljen tilbake til Barentsburg. En rekognoseringspatrulje under ledelse av kommandør kaptein Uldring kom til verdens nordligste bebyggelse, gruvebyen Ny-Ålesund, i en motorbåt. Tre mil nordafor fant patruljen en tysk meteorologisk stasjon, godt kamuflert lå den, men den var peilet inn. Guttene nærmet seg forsiktig, men fuglen var fløyet, og patruljen tok hand om senderen. Gjennom tallerkenisen i Krossfjorden.
Et kraftig møte med ishavets konge, isbjørnen. Patruljen fant også stien som førte fram til tyskernes meteorologiske instrumenter. Under tokt i land lå motorbåten godt gjemt i en bukt. To mann gikk til vaktavløsning mens oppklaringen fortsatte. En tysk ubåt hadde senket motorbåten. En av vaktene ble drept, og patruljen var avskåret fra hovedkvarteret. Den fallende nordmannen ble båret i land og begravet under militær honnør. Mens radiotelegrafisten søkte kontakt med hovedkvarteret, fortsatte avpatrulleringen av området. Kommandørkaptein Ulring og garnisonens lege tok en patruljetur over Liljehøgbreen. Mellom restene av overflateisen dukket en engelsk ubåt opp, og gutta ble tatt ombord. Men først hadde de satt varme på den tyske stasjonen. Brannen kunne de se langt utover i Kongsfjorden. Uten videre ubehageligheter kom patruljen tilbake til Barentsburg. Et Catalina-fly fra Shetland kom for å hente de som skulle avløses. Det var bare glade ansikter å se hos de som skulle forlate Svalbard. Men ikke alle reiste da. Krigen fortsatte, og mange måtte bli tilbake på den ugjestmilde utpost i ishavet. Men det var god spirit blant gutta. Den 8. september 1943 var det alarmappell klokken 2 om natten. De tyske slagskip Tirpitz og Scharnhorst hadde sammen med 9 destroyere forsert isfjorden. 3 destroyere gikk mot Barentsburg, de andre fordelte seg innover fjorden. Forsvaret hadde foruten mindre våben en 10 cm kanon som fikk 3 treffere på en av destroyerne, og en Boforskanon som ryddet dekket på den første destroyer som kom inn til brygga. Efter cirka en times intens ildgivning fra begge sider sto Barentsburg i flammer. Byen ble stormet under ild, og forsvaret måtte vike. En del søkte dekning i ei trang gruvesjakt. 6 timer senere dro tyskerne vekk, men da var alt i flammer. Heisestasjonen. Trallebanen. Brakkene. Brann i kullageren hadde fått ny næring.
Flere av garnisonens folk var drept eller såret. Radiohytta var alt som var tilbake av bygninger. En liten del av dem ble reddet ved å kutte forbindelsen med den brennende delen. I kjøkkenbrakka sto bare bakerovnen igjen, men brød ble bakt, og gutta fikk sin første rasjon i kampen. Radiostasjonen var så godt kamuflert at den ikke ble oppdaget. Første turen til Longyearbyen efter reidet var ikke ufarlig, for tyske ubåter var stadig på inspeksjon inne i fjorden. Overalt så de merker efter tyskernes besøk. Røyken fra brandtomtene fortalte at her lå en gang huset til en gruvarbeider eller hytta til en fangstmann. Tunge røykskyer drev over Hotellneset og Longyearbyen. Selve gruvene brant, men patruljen klarte å slukke branden her. Dette er alt som er tilbake av Longyearbyen, Svalbards viktigste og største bebyggelse før krigen. Mot slutten av september måned begynte enkelte mangler å melde seg, men en kan jo klare seg uten sigarettpapir. Nordmennene tok opp fangstlivet og skaffet seg både blårev og hvitrev. Kona eller kjæresten hjemme ville nok sette pris på å få et av disse fine reveskinnene. Dagens rypefangst. Vaktposten utenfor den hytta i Barentsburg som tjente som sykehus, messe, lagerrom og mange andre ting. Stadig sås fiendtlige ubåter ute i isfjorden. Vinteren kledde Svalbard i hvitt, og sola var bare på korte visitter. Den kastet sine bleke stråler som streif innover Olavsvarden og de andre fjellene. En pasient fra sykehuset ute for første gang etter at han ble såret under reidet. Røyken fra brandtomtene drev inn i hytta. Men forsøket på å slukke med snø mislyktes fullstendig. Da reidet begynte, ble det sendt beskjed til England via Island. Og i slutten av oktober 1943 kom allierte flåteenheter opp for å avløse Svalbard-garnisonen. Gjøres klar for transport. Den korte polardagen er fort slutt, og i nattens mørke blir de overlevende fra reidet på Svalbard innskibet.
er nydelig. Dette enkelt og for sakte, når vi akkurat har krang. Unnskyld var det så mange, og du ønsker meg til et mye varmere stelle. Turen skal til Svalbard. Der det selfangsttid i øyeblikket for de som driver med det, og det skal ikke være så svært mange. Harald A. Solheim, han har fangsthytta si en halv times tur med helikopter nord for Longyearbyen. Og etter sigende så det 3 år han har drevet oppe der med selfangst. Og følg nå godt med. Her Solheim i ferd med å nærme seg et nytt bytte. Ja, Harald Solheim. Det var fulltreffer på første skudd. Er det vanlig at du klarer å drepe selen på første skudd? Ja, oftest så går det jo sånn, men det hender jo at man bommer. Men det viktig at man må treffe selen på slik at han stein dør på absolutt første skudd. Det at selen ligger jo vanligvis sånn at hodet ligger over hullet. Så selen kommer opp av. Når man da treffer, faller hodet ned i hullet. Bare den bevegelsen av hodet detter ned etter at det er truffet, det kan være nok til at selen glir ned i og forsvinner. Det en aldri så liten krampetrekning i selen, så glir han ned i. Jeg merker det ser ut som han liv i han, men det det altså ikke. Norske fangstfolk blir beskyldt for å flå de levende, men det bare refleksene du kjører i dem med kniv. Man ser at selv kjøttet på skinnen ligger og trekker seg sammen i solen.
Så. Gå på plassen sin, da. Sab, gå på plassen sin. Gå på plassen sin, Sab. Neste er da å sette skinnet inn med solar. Hindre at det blir gult. Ja. Høyre! Høyre! Ja, hei. Venstre! Venstre! Ja, meg takk. Ja. Jeg var uten arbeid og var fri og frank. Hadde lagt meg opp litt penger og hadde ingenting som bandt meg. Jeg hadde ingen gjeld eller noe sånt, så jeg var i grunn helt fri. Jeg kunne gjøre akkurat hva jeg ville. Så er det vel også med i historien at jeg søkte. Jeg har alltid vært interessert i Svalbard. Jeg har lest masse her oppe nedfra. Jeg har vært interessert i jakt og friluftsliv. Søkte en jobb her oppe, en sånn miljøvernkonsulent og sysselmann her oppe. Den jobben den fikk jeg ikke. Så i forbindelse med dette her så ble jeg kjent med en kar som har drevet med mye aktivitet her oppe, blant annet med en hel masse overvintringer. Og kom liksom inn i det miljøet der. Så endte det med at jeg fikk låne en hytte. Det var en av de her karene som hadde en hytte her oppe. Meningen var da å bli her et år. Men blir det ikke kjedelig å være her alene, spesielt om vinteren? Nei, om vinteren det er i grunnen en, ja, det er en travel tid, det er året rundt, for så vidt. Men om vinteren så har vi jo revefangsten da. Den begynner jo 1.11. Den varer til 15.3. Så det er jo akkurat mørkeste vinteren. Og da skal man rykte disse fellene. Da har man jo et visst antall feller, som også her på Kappvik, da, så har jeg en, ja, hva skal jeg si, jeg har ikke tallet helt, men 300-400 feller har jeg vel, og korteste veien for å rykte disse fellene da, det kommer jo an på hva isforholdene er, for det var jo feller på andre siden av fjorden nå, men korteste veien er jo da 100 kilometer, og dette skal du da passe på, trenger du tiden. Forsøker jeg å sette de fellene da en gang i uken, alle fellene. Det vil si at du da må gå 100 kilometer minst en gang i uken. Nå har du ikke kontakt med Langøyrbyen. Du har ikke noe radiosamband med dem. Er ikke dette risikabelt? Det er begrenset den nytten jeg kan ha en radiosender. Eneste er hvis du blir syk på hytten. Men hvis jeg brekker beinet ute i terrenget her, eller gå gjennom isen, eller bli oppspist av bjørn ute i terrenet, så har jeg ingen nytte av radiosender i det hele tatt. Så du lengter ikke tilbake til sivilisasjon? Nei, jeg kan ikke si at jeg savner noe selv. Her er man sin egen herre. Her har jeg alt du kan se rundt her, det er da mitt rike, kan du si. Svalbard er langt nord, og i sin tid så var det et mål for mange å komme helt hit opp. Men ettersom 100 årene gikk, så ville man enda lenger nord, helt opp til Nordpolen. Ifølge store norske leksikon så er det amerikaneren Robert Peary som regnes som den første mann som har nått opp til Nordpolen. Det skal ha skjedd i 1909. Men Svalbard, og spesielt Ny-Ålesund, det var utgangspunktet for mange av ekspedisjoner mot Nordpolen. Her ser vi bilder fra en av de. Det er i 1926. Det er da Richard Byrd og Floyd Bennett som transporterer sitt Fokker-propellfly opp til Ny-Ålesund
der de skal forberede seg til å fly opp til Nordpolen. Da var flyet ganske nytt, og det var også en teknologi som måtte prøves, så vi ser det er, ja, skal vi si, litt improvisert varianter for å få dette flyet på land. Ny-Ålesund var utgangspunkt for flere. Vi ser at her er det luftskipet Norge som dokkes inn i den hangaren som ble bygd til det. Så det skjedde veldig mye samtidig i den lille gruvebyen Ny-Ålesund. Roald Amundsen var til stede og fikk en snarvisitt ombord i flyet til Richard Byrd og Joseph Bennett. De to skulle fly i en, ja, skal vi si, litt spinkel farkost sett med dagens øyne, og fly over Nordpolen, eller fly ut fra Ny-Ålesund, er risikofullt med tanke på været som er skiftende. Så dette her er jo da i april i 1926. Og de kommer da tilbake etter å ha vært på Nordpolen, hevder de. Men de var ikke i stand til å presentere noen navigasjonsdata. De kunne heller ikke bekrefte påstanden om at de hadde vært. Og senere granskning av dagbøker og ikke minst reisetida satt opp mot flyets fart og analyser av vær- og vindforhold, det førte til at blant annet Bernt Balken har fremsatt betydelig tvil om de i det hele tatt rakk seg opp til Nordpolen og tilbake slik de hevda. På slutten av 1800-tallet så var svensken Salomon August André også her oppe i på Svalbard. Han startet ut fra Virgohamna med en hydrogenballong. Han gjorde to forsøk. Først i 1896, da blåste vinden feil retning, så det bar sørover. Året etter så dro han oppover sammen med to kompanjonger, og de satte av gårde i hydrogenballongen. Målet var Nordpol. Det gikk veldig galt. Et øde og ukoselig sted kalte Fridtjof Nansen det. Vi er utenfor Virgohamn, helt nord på Svalbard. For nøyaktig 100 år siden sto en luftballong klar her. Den svenske ingeniøren August André ville prøve å bli den første på Nordpolen ved å fly med ballongen. I går hadde sysselmannen på Svalbard bedt inn til 100-årsmarkeringen. På grunn av været kommer vi ikke nå i land, men vi observerer tidspunktet 13.46 og sender opp en symbolsk ballong med et minnebudskap. Ingeniør André hadde aldri trent i polare områder med ballongen, bare i Paris og i Sverige. I 1896 gjør han det første forsøket på å nå Nordpolen fra Svalbard, men han får aldri den vinden han trenger. Riktig vind fra sør får han først den 11. juli 1897. Han gjør seg klar til å lette sammen med Nils Strindberg og Knut Frenkel. Men det går galt i starten. Ballongen mister alle de tre styrelinene. Ballongen lar seg ikke lenger manøvrere. Likevel velger de tre ombord å fortsette. Men det største problemet blir fuktigheten som legger seg på ballongen. Ballongen blir for tung og går i isen ved 83 grader nord. Drømmen om å nå polpunktet brister. Ingeniør André og de to andre prøver å ta seg sørover til fots. Det har de ikke utstyr til. I 1930 blir de funnet omkommet på Kvitøya. Også fotografiene deres, brev og dagbøker blir funnet. Representanter for den svenske og norske regjeringen var sammen med sysselmannen i Virgohamna i går. Nå går sysselmannen inn for en styrket miljølov for å ta vare på steder som Virgohamna. I fjor måtte man fjerne tagging i Virgohamna. Vi ønsker at dette som er her skal få ligge mest mulig i fred. Vi synes at det å ta det inn og begynne å konservere noe inne, det vil ta så mye av nerven ut av det stedet her. Vi kan se på alle de etterlatenskapene som ligger rundt dette, det stedet der ekspedisjonen virkelig tok av fra. Ingeniør André fikk aldri bruk for gallaantrekket han hadde med seg i ballongen. Han fikk heller ikke bruk for valutaen. Han hadde nemlig med seg både amerikanske dollar og russiske rubel.
Så usikker var han på hvor han havnet hen på sin fantastiske ballongferd. Det å skal nå Nordpolen er farlig. Det er forbundet med veldig, veldig stor risiko, og spesielt på den tiden med de spinkelige farkostene som de hadde. I mai 1926 så var Roald Amundsen på plass i Ny-Ålesund sammen med Umberto Nobile og luftskipet Norge. De startet ut fra det som var gruvebyen Ny-Ålesund ut mot Nordpolen. Og i motsetning til deres kollega noen ti år tidligere, så lyktes det for dem å fly over Nordpolen med luftskip. Luftskipet Norge, det første luftfartøy som krysset Polhavet over Nordpolen fra Europa til USA. I dag, for 50 år siden, landet det i Teller i Alaska etter over tre døgns ferd fra Ny-Ålesund på Svalbard. Denne luftskipsmasten er et av de få minner som er igjen etter den historiske ferden da luftskipet Norge dro her fra Ny-Ålesund på Svalbard og over Polhavet til Alaska for 50 år siden. 11. mai 1926 startet ferden herfra. 35 meter høy, solid stål, 16 tonn, pelet ned i bakken, 2 meter, solid fundament. Dette var ikke den primære fortøyningen for luftskipet Norge. Det ble bygget også en svær hangar her i tre. Den lå litt lenger oppe i bakken her. 120 meter lang, en vold som trekonstruksjon, som nå er totalt borte. Ingenting igjen. Materialene er vesentlig brukt til dampskipskaien her nede i Ny-Ålesund. Denne masten brukes for øvrig fremdeles. Det foregår målinger her av luftforurensning, så masten er fremdeles i bruk. Men nå står den nærmest som et monument over ferden, og den bør stå, dette lille som er igjen. Noe annet av etterlandskapet her oppe er en gassflaske. Det var jo tusenvis av gassflasker man hadde med for å fylle gass i luftskipet, og det er bare en av disse flaskene igjen her oppe som enda et minne om ferden. Ny-Ålesund har vært sentrum, start for mange ekspedisjoner. Herfra startet Amundsen, Elsøs, Riise Larsen og andre i 1925 med flybåtene N24 og N25 for å prøve å nå Nordpolen luftveien. De havarerte opp i isen med den ene maskinen og greide å ta seg tilbake igjen med bare én maskin. Laget en rullebane oppe i iskosten, en fenomenal prestasjon. Året etter var det altså at man skulle starte med luftskipet Norge. Men det var en annen som prøvde å nå Nordpolen før Amundsen. Amerikaneren Admiral Byrd med sin flyver Floyd Bennett og flyet Josephine Ford. Han kom inn med båten med skuta si, Chantier, lå her nede på bukta med den og losset av flyet og sitt utstyr derfra. Og han startet på sletta litt lenger borte her, 9. mai, to dager før Amundsen startet. Og kom tilbake noen timer senere og sa han har vært på Nordpolen, og moderne forskning har vel fortalt at han ikke var på Nordpolen, selv om han sa det. Når man regner distanse, den hastighet flyet hadde, så ville ikke det være mulig. For noen år siden snakket jeg med oberst Bernt Balken om den turen. Balken var også her oppe. Men han hjalp for øvrig Byrd etter ordre fra Amundsen til å bygge ski på Josephine Ford. De skiene var alt for dårlige man hadde med fra Amerika. Han sa at Byrd aldri kunne ha vært på Nordpolen, og han begrunnet det på denne måten. Han var altså borte fra Spitsbergen 15,5 time. Det vil si at denne turen altså, som var på 1500 miles, var altså da gjort på en gjennomsnittsfart av over 105 miles i timen. Dette var langt over den Fokker F7s ydelsesevne, som derpå hadde en maksimal hastighet på hjul med den utstyr den hadde, på en ca. 85 miles. Og som hadde altså hadde en marsjfart på en ca. 67 miles. Så det her hang jo ikke sammen.
Amundsen hadde sitt eget hus her i Ny-Ålesund mens han planla ferden. Det ligger her i byen fremdeles. Det kalles Amundsen-huset. For noen år siden så overnattet jeg i det huset og syntes det var sus av historie den kvelden i Amundsens hus. Tenke tilbake på den ferden han planla over her. Og ferden den gangen. Verdens første kryssing av Polhavet herfra Ny-Ålesund og over til Teller i Alaska over Nordpolen. Den fikk også betydning for senere flyvninger over Polhavet, blant annet da SAS startet sine nordpolsflyvninger, ble data fra den ferden brukt under planleggingen. Det var en historisk ferd, og den gangen var det en av de store bragder og vil bli stående i historien om Arktis som en av de store bragder her oppe. 29. mars 1926 ble luftskipet overtatt av Luftseilasforeningens aksjeselskap i Roma. Et merkelig aksjeselskap dannet under den norske Luftseilasforening for å administrere Amundsens polflyginger. En meget ungdommelig Mussolini var til stede. Fru Riise Larsen knuste champagneflasken og døpte luftskipet for Norge. Kaptein Wisting, som også hadde vært med Amundsen til Sydpolen, heiste det norske flagget. Det er ingen tvil om at Mussolini gjerne ville bruke Norgeferden som et storslått propagandaframstøt for det nye Italia. Flypioneren Riise Larsen før avgang fra Roma, nestkommanderende på ferden. Umberto Nobile, fartøyets konstruktør og skipper. Luftskipet måtte forsterkes og delvis bygges om for å greie ferden mot nord. Nobile arbeidet hele vinteren 25-26 med å lede disse arbeidene. Blant annet måtte gondolen skiftes. Det var avgjørende å få ned vekten mest mulig, ikke minst for å kunne ha brennstoff nok til den lange turen. Roald Amundsen prøvde allerede i 1923 å krysse Polhavet fra Alaska til Svalbard med fly. Ferden med N-24 og N-25 karakteriserte han selv som en rekognoseringstur. Allerede under den turen drøftet han muligheten for å bruke luftskip med Riise Larsen og amerikaneren Lincoln Ellsworth. Mannen som hadde avgjørende betydning for finansieringen av polferdene med fly og luftskip. 10. april startet luftskipet fra Roma og dro først til England og så til Norge. Den lange ferden mot nord var begynt. Den 14. april om ettermiddagen kom Norge til Oslo og ble fortøyd i den nye moringsmasten på Ekeberg. Norgeferden hadde et stort mål, nemlig å krysse Polhavet og utforske polregionene, blant annet for å se om det kunne være land der, eller om polkalotten bare var et isdekket hav. Dette var en ferd som hadde verdens øyne på seg. Det var nok en hovedårsak til de stridigheter som oppsto. Prestisje, nasjonalitetsfølelse, lederskapskompetanse var nøkkelord i denne striden. Mye av grunnlaget vil vi i dag kalle bagateller. Vi skal ikke gå nærmere inn på striden her, men slå fast. Roald Amundsen var ekspedisjonens leder og dens opphavsmann med en enorm prestisje gjennom sine mange bragder. Riise Larsen var den uhyre dyktige flypioner, også luftskipsfører og nestkommanderende. Ellsworth var finansmannen som kjøpte seg plass i ledersjiktet. Nobile var luftskipskonstruktøren og kapteinen ombord. Han førte luftskipet den lange veien fra Roma til Ny-Ålesund og videre over Polhavet til Alaska. Ekspedisjonens offisielle navn var Amundsen Ellsworth Nobile Transpolar Flight. Roald Amundsen og Lincoln Ellsworth reiste med båt til Ny-Ålesund for å forberede mottagelsen av Norge og gjøre de siste forberedelser til ferden. Både fortøyningsmast og hangar var bygget ferdig i Ny-Ålesund. Hangaren var konstruert av italienske ingeniører. Det var en svær trekonstruksjon. Og denne tegnefilmen forteller hvordan den ble bygget. 600 kubikkmeter trelast var fraktet opp. Det ble brukt 25 kilometer med bjelker. 50 tonn jern ble brukt til konstruksjonen. Hangaren ble støttet opp med 16 barduner, solid festet i betongklosser. Før luftskipet kom opp, ble hangaren kledd med 10 000 kvadratmeter spesialseilduk, delt opp i stykker på ca. 30 ganger 5 meter. Bakkemannskapet ledet av daværende premierløytnant Johan Høver
nå pensjonert flyoberst, hadde en stri jobb med å gjøre alt klart til ankomsten. Høver hadde også tatt ut plass for både fortøyningsmassen i Vadsø og Ny-Ålesund og for hangaren. Var det ikke vanskelig å kunne få bygget en så stor hangar oppe på permafrosten i Ny-Ålesund, oberst Høver? Jo, det var relativt vanskelig, især hvis man ville gjøre det på den gamle måten, grave seg ned til fjell for å få et godt underlag. Hvilket må anses med de midler vi hadde å være helt umulig. Så de fikk beskjed om å grave ned til permafrosten, begynte 60 centimeter under torva, og så støpe klossene som skulle holde bardunene, og likeledes underlaget for svillene til hangaren, det måtte hvile på permafrosten, og det viste seg også at skjønt ingen hadde noe kjennskap til det, så gikk det 30 år uten at det hadde gitt seg til spor. Det var jo en svær bygning. Ja, visst var en svær. Den var 110 meter lang, og 30, da er det nærmere 40 meter bred. 7. mai klokken 6 om morgenen kom luftskipet inn i Kongsfjorden ved Ny-Ålesund. De første 7600 kilometer av turen var fullført. Ble den fortøyd i masta da den kom? Nei, det var så fint vær at vi kunne gå rett opp. Trekke den med oss rett opp i hallen med en gang og inngikk den. De samarbeidet lenge med Amundsen om dette prosjektet. Hvordan var Amundsen å arbeide sammen? Han var alle tider hyggelig, og hvis han kunne meddele sin tilhører opplysninger som han kanskje manglet, så var han særdeles glad for å kunne fortelle litt. Så vidt jeg skjønner, så var det en mann det stor respekt av for dere som samarbeidet med ham? Utvilsomt. Det var helt vindstille, og det tok ikke mer enn en times tid før luftskipet var på plass. Det ble en travel tid med å gjøre luftskipet klart for avgang. En motor som var stanset underveis måtte skiftes, utstyr skulle bringes ombord, og besetningen som var kommet opp med luftskipet tenkte hvile. De hadde ikke sovet stort på over 40 timer. Hver mann måtte ha med minst mulig på turen, stort sett bare det de gikk og sto i. Det ble lastet ombord nødproviant for 50 dager, i tilfelle det skulle bli nødvendig å nødlande på isen. Dessuten hadde hver mann en kurv med spisebestikk, smørbrød og hårdkokt egg. 40 termosflasker med kaffe var fylt på forhånd. Roald Amundsen kommer, mann som er erobret Nordvestpassasjen og Sydpolen, som hadde levd et langt liv i polstrøkene, sto nå foran den ferden som han selv regnet for å være kronen på et livsverk. Riise Larsen, som skulle få avgjørende innflytelse på norsk, både militær og sivil flygning, er klar til å gå ombord, sammen med Lincoln Ellsworth. Avreisen var satt til tidlig om morgenen, 11. mai, men vinden var for sterk til at det var forsvarlig å ta luftskipet ut av hangaren. Klokken 8 var vinden stillnet. Været var klart og fint, og Norge kunne tas ut. Ellsworth vinker adjø. Nobile tar et siste overblikk sammen med Riise Larsen. Amundsen hilser dem som ble igjen. Alle regnet med at Byrd allerede hadde vært over Polen med sitt fly. For Norge-ekspedisjonen var Nordpolen bare en stasjon underveis. Nå skulle selve Polhavet erobres luftveien. 16 mann var det i gondolen på Norge da polferden begynte. Det hadde vært atskillig diskusjon om antallet, men man bøyde seg for Nobiles krav om bare 16 mann for å holde vekten nede. Amundsen forteller i sin bok etter ferden at man hadde en sterk følelse av trygghet ombord. Skulle en motor stanse, kunne man bare sveve av sted mens den ble reparert, forteller han. Og tenkte på sine tidligere forsøk med fly, som måtte ned om noe gikk galt.
I løpet av første døgnet ble to begivenheter feiret. Kaptein Gottwald, som hadde ansvaret for radiokommunikasjonene, ble hedret med kongens fortjenestemedalje i gull. Og etter klokken 12 om natten ble Ellsworth gratulert med sin 46. fødselsdag. Nobil hadde stukket vekk en flaske eggepunsj som ble brukt til skålen. Riise Larsen var ekspedisjonens navigatør. Han hadde etter datidens målestokk ypperlige instrumenter til disposisjon. Den siste timen før luftskipet nådde polpunktet var han i intenst arbeid. Klokka 1.25 12. mai ropte han ut: «Nå er vi der!» Og så dalte det norske, det amerikanske og det italienske flagget ned mot isen. I Ny-Ålesund var Fridtjof Storm Johnsen mønstret på som radiotelegrafist. Det er lenge siden Storm Johnsen satt i det uhyre trange radiorommet og tikket sine signaler ut i eteren. Det ble mange timer å sitte ved radioen på den lange ferden, Storm Johnsen. Ja, hvor mye skal vi si det var? Det var vel... Ja, det ble ikke mye søvn? Det ble ikke søvn i hele tatt. Nei. Ikke helt tatt. Var det god forbindelse? Utmerket. Utmerket. Hvilken stasjon var det radioforbindelse med? Det var Kings Bay, så lenge det holdt. Radioforbindelsen forsvant en stund etter at polen var passert, og man fikk den ikke igjen. På siste del av turen ble det mye tåke, vind og vanskelig navigasjon, som skapte en nervepirrende avslutning på ferden. Tidlig om morgenen, 14. mai, ble det besluttet å lande. Luftskipet Norge var kommet til Teller i Alaska. Det var 90 kilometer luftlinje til bestemmelsestedet Nome. Luftskipet landet meget elegant, og ble etterpå demontert og pakket, og ble sendt til Italia, tilbakekjøpt av den italienske stat. Pressen nådde fram til Teller med fly for å få førstesidestoff om ferden. De som ikke var med på demonteringen reiste til Nome med båt. General Umberto Nobile fører i dag en tilbaketrukket tilværelse i Roma, blant sine minner fra Norgeferden og Italia-ekspedisjonen som endte med havari oppe i isen ved Nordpolen. Det var i forsøket på å unnsette Nobile den gangen i 1928 at Amundsen omkom. Nobile har vært, og er vel ennå, en omstridt person. Striden den gangen, for 50 år siden, var bitter og uforsonlig. Stridens hovedpersoner er borte. Bare Nobile er igjen. Og uansett strid, han var luftskipets konstruktør og en anerkjent luftskipsfører. Me lo ricordo come lo vedete in questa fotografia qui. Ed è perché, come vedete, Amundsen è sorridente, disteso. Nonostante la mia presenza, evidentemente non è arrabbiato con me. Non potevo sorridere a quel modo. A me piace questa fotografia. Oslofjorden i midten av juli. Norge-ekspedisjonens norske medlemmer ombord i Stavangerfjord, eskortert av hundrevis av båter, et sant triumftog. I åpen trille til slottet til audiens hos kong Håkon og kronprins Olav, utmerkelser og forfremmelser for ekspedisjonens deltakere. På slottsbalkongen tok de imot hyllesten. Roald Amundsen har fått sin plass i landets historie. For ham personlig var Norgeferden en strålende triumf, og den var også noe langt mer. Den ga svar på en rekke spørsmål om området mellom Svalbard og Alaska. Den ga data som senere var av uvurderlig betydning for flyekspedisjoner i arktiske strøk, og til slutt for regulær trafikk over polområdet. Også Amundsen var en omstridt mann, men hans forskerinnsats er hevet over enhver strid. Thank you.
true. The good in you was going a little bit hazy. There was a time it was fine. Stay up drinking, smoking, making love till the sun came up. Till the sun came up. You lit me on fire, we were hot wires, baby, we were burning up. Look at what we. Thank you.
i Longyearbyen Svalbard, i kaféen bort på huset, bland skjegg og anorakka, og bus i godt humør, som skjølte av seg gruvestøv med Hansa opp i kruset. Der traff jeg ei jeg kjente litt fra før. Hun hadde tatt en bytur over hvite berg og brea. Det er noen mil på skuter når man holder til i Svea. Og syns at dem i Longyear, stakkars, leve isolert, for byen ligger så avsides plassert. Vi er en stor familie, sa hun, få det med i visa, at kremen her på Svalbard, den heter Svea Ramp. Vi er ikke bare statistikk om produksjon og prisa, og tru ikke at vi gir oss uten kamp. I fjor var gruva gullet god, da var det lyse tona, og utstyr investert for noen og 20 millioner. Og boliger og nybygg som de enda baler med, blir ferdig tidsnok til å legges ned. Jeg sa, det er jo meningen at dere skal få flytte til Longyear og få leve i sivilisasjon. Men dama bare freste frem noen sinte skjøllebøtte som ikke egner seg på gramofon. Hun sa, vi har saloon og idrettshall og fine hytte. Vi er et lite samfunn, og jeg har ikke lyst å bytte. For Svea, det er Svea det, og burde få bestå. Men galgenhumor har vi sagt den så. Sånn snakka hun som har sin jobb på lumpen borti Svea, og steller arbeidsklea som gruvebusen bær. Hun deler også antrekk ut til stortingskomitea, som stopper å drikke kaffe før de fær. Så var det en polarboms, som hun kaller sånne herra, som fikk en lump så trang at han gikk krokat opp og tverra. Du skal ikke være å klage, sa hun, det er alt jeg finner, for jeg er også begynt å stramme inn. Ink wouldn't dry and the snow didn't melt. So I set the house on fire to explain them how I felt. Only things that will be. Afraid to let go, afraid to move on, afraid to be free. Now I gather all the things I've left behind. I'm still here, fast asleep on the northern line. We
stayed up all night and slept through our day. Now I'm tired of the lies and the hours gone to waste. All along, the thought of this has scared me so. But if I fight it, if I never try, I'll never make it out, I'll never grow. Now the on, and no one wonders why. I'm still here, fast asleep on the northern line. I'm all yours. Fast asleep on the northern line.
stein og sand. Fantes ingen grenser i den verden som vi fant. Så gikk vi helt alene på den samme veien. Var innom mange byer fra venner vi ikke kjent. Alle var forskjellige, men noe som ble mitt. Alle sammen visste hva de gjorde med livet sitt. Før morgonsolen vekk dem, morgon tidlig nok. Alene gikk dem ut på den veien hvor alle går. Og der mange veikryss, og der mange spor. Og der mange tanker. Alt for mange tilbake til. Ingen her er utskudd, du er din egen sort. Skal du si til dem som vil ta tankene dine bort, si at bare sola vært meg opp om morgenen tidlig nok. Alene gikk jeg ut på den veien hvor alle går. Og der mange veikryss, der mange spor. Der mange tanker, alt for mange ord. Ja, morgon sola vært meg, morgon tidlig. Og leine gikk jeg ut på den veien hvor alle går. Der mange veikryss, der mange spor.
the blues. If a song would do you, I could sing it high or low. When I let you go, you know I thought it was for the best. Now it is so obvious. So here it is, here it goes. I could try it, rock and roll. Change your life forever too. If a song could get me you, I could make it high or low. Sing it on the radio if that is what I need to do. If a song could get me you, I could run for miles and miles. I'd take off and I'd start flying. I could cross the land and sea. If you just believe me, I should not have hurt you so. This old house is not a home without you here. If you'd only see me, I would prove my love for you. I could swallow half the moon. Just tell me where, tell me when. I will have